er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For du trenger Jesus. Det er bare sånn det er. Det finnes prester som preker og som gjør det bra. Men det er penga dine de egentlig vil ha. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. Opp i himmelen eller ned i et hull. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For du trenger Jesus. Det er bare sånn det er. Yeah, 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 yeah. Jesus. Det er bare sånn det er. Yeah, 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 yeah.